Gården Gryte hadde mange fine husmannsplasser. En av de husmannsplassene heter Velta og ligger her oppe. Den ble tatt opp i ca. 1850, og der bodde det folk til rundt 1890. De svære steinene som ligger opp forbi huset, de vitner om at dette har vært en svær rasplass. Altså en velta, og derav navnet. I tidligere tider så ble gården kalt Under Velta. De folkene som bodde på denne gården, det var flinke folk. Det vitner husmurene om. De er fint oppsette og helt sikkert nøye planlagte før de setter det opp. De siste som bodde her var Odd Larsen og Ingrid Olsdotter. Og Ingrid, hun var kjent for det at hun var flinke å holde det rent og ryddig til sjøseg. Der lukta det grønnsåpe og lut når du kom inn i stovehuset til dem.